Kjære venner, det en sann, sterk og gudert glede å ta, få ta del i denne hedringen av Rosemarie Köhn, tre tiår etter at hun i 1993 ble vigslet som landets første kvinnelige biskop. For vigslingen markerte både en avslutning og en begynnelse. Så la meg si litt om både slutten og starten. Og så helt til slutt selv legge til noen ord om Thomas Ark. Først om avslutningen. Utnevnelsen av Rosemarie Köhn til biskop i statsråd 5. februar 1993 var kulminasjonen av en lang prosess. For da jeg kom inn som kirkeminister i Gro Harlem Brundtlands tredje regjering et par år før, erfarte jeg Norge som et religiøst homogent land. Men den norske kirken var ikke en tredfylt lykksalig eller sval palmelund. Det var mange stemmer, og det var sterke krefter. Og i den pastorale jorden kunne noen av og til kanskje brennes som ulver i forhold. De tydeligste fronter og de mest intense konflikter sprang opp når bispeseter skulle besettes. For selv om religion monoteistisk, så var kirken selv i høyeste grad pluralistisk. Men kongen, som den øverste myndighet over kirken, var klok, mild og åpen og klar. Som han selv sa det på kongeparets hagefest i Slottsparken 1. september 2016, nordmenn er nordlendinger og trøndere og sørlendinger. Nordmenn har innvandret fra Pakistan og Polen. Nordmenn er jenter som er glad i jenter, gutter som er glad i gutter, og jenter og gutter som er glad i hverandre. Så Norge alle, og Norge rett. Ved starten av 1990-årene, som vi antydde også her, var det heller ikke bispene, en dosiljord. De hadde sterke viljer, sterke meninger og store talerar. Og de var ikke trent med å sette sitt lys under en skjerm. Å gjete den var som å gjete kongens harer, og det derfor at kongen har bestemt seg for ikke å legge seg opp i lærespørsmål. Da ville de ikke bli i fedrelandet fred å få. Bispekollegiet hadde 11 medlemmer, alle fremragende folk, alle kraftfulle personligheter, og alle menn. Og halvparten nærmet seg pensjonsalder. Det betyr klart for regjeringen Russland at den måtte gi kongen ro om etterfølgende. Resultatet ble 6 nye bister. Når politikere ikke vet hva de skal gjøre, sier de at vi må se alt i sammenheng. Men når halvparten av bispene skulle nyoppnevnes, var det nettopp en anledning til å se dem i sammenheng ved å legge de samme prinsipper til grunn for valgene. 4 prinsipper ble vurdert. Det første, kirkepolitisk ensretting. Det vil si å oppnevne biskoper som i teologi og doktrine var mest mulig like dem som var fra før. Men det kirkehistorien lærer oss, det at det ensretting nettopp fører til skisma og stil, så ensretting ble avvist. For det andre, den vår lutherske kirke bygger på det premiss at troens grunn ikke en gang for alle. Det ligger i menneskenes lov at de kan vinne en ny innsikt om tro og etikk, slik selveste Luther gjorde. Å tro at jeg skal være like allvitende som vår Herre, og at det jeg mener, her og nå, er en evig sannhet, det grenser på meg til blasfemi. Og når jeg kommer til Noahs ark, så vil jeg gjøre hjemme at selveste Gud Fader også vant ny innsikt. Det tredje at i en folkekirke bør kirkens medlemmer kjenne seg igjen og kunne identifisere seg med noen av kirkens fremstrepresentanter. Og derfor er det et mål i en folkekirke at kirkens hovedstrømmer innenfor bekjennelsens rammer
å være representert i dens høyeste organer. Diskusjonen om de største spørsmål om tro, liv og lære må skje der den fremste kirken har sett. Særlig når samfunnsutviklingen stadig utvider våre valg i alt fra klimaendring og prøvelsesbarn, må også da valgene veies mot verdier. En kunnskap som sprenger grenser for hva som er mulig, må møtes av en etisk debatt om hva som er tilgatt. Et tempomoment kommer til. Skal kirken ikke være lunken, hverken kald eller valg? Hva er varm? Må store og heftige debatter følges i kirkens organer. Av regjeringen Lundsland 6 bispeutnevnelser har ingen så omstridt som Rosemarie Kjøns. Men fordi de samme prinsippene ble fulgt med alle utnevnelser, ble Kjøns både logisk og naturlig. Torsdag 4. februar 1993 ble en pressekonferanse hastig sammenkalt. Men den var nøye planlagt. Den kom etter en ekstraordinær audiens hos kong Harald på slottet. Der fremførte jeg regjeringens råd, som han bifalt. En times tid senere kunne jeg på pressekonferansen presentere konklusjonen, som dere alle har hørt. Tiden er god, anledningen er her, beslutningen er fattet. Jeg vil i statsråd i våren fremme en resolusjon der Rosemarie Kjøn foreslås innkjent til biskop i Hamar Bispedømme. Under middagen etter vigslingen i mai 1993, da jeg kom og var til stede, ga jeg rose tre steiner, symboliske merkesteiner, fra hennes egen livsverden. En fra landet der hun var født, fra Berlinmuren som hadde falt, en fra landet hun kom til, fra Hallingskarvet, den eldste og den mest solide fjellformasjonen i Norge, og en fra Getsemane ved foten av Oljeberget, der Jesus tilbrakte sin siste natt i tvil og vande, et symbol på det som levde Jesus livsverk. 25 år etter vigslingen av Kjøn, den 10. mai 2018, kunne jeg slå fast det hun utrettet kan sammenfattes enkelt, sant og kort. Hun gjorde kirkerommet større, åpnere og høyere. Og i dag får vi være med på også noe som er den første begivenhet. Det finnes mange statuer av fremme kvinner i kirkebyen på den plassen. Men så vidt jeg har kunnet finne på det igjen, så er det første gang i kirkehistorien at en kvinnelig biskop og en stand. Det ville det være. Og så til sist litt om Noah Serk. Hva forteller den historien, altså? Jo, at de første kapitler i skapelsesberetningen beskriver et mislykket eksperiment. Menneskene som var beskjedet med fri vilje, skapte selv en verden Gud verken likte eller hadde forutsett. Så han utryddet alt liv og startet på nytt med den som fikk plass i Noah Serk. Men han virkelig teller ikke alle som fulgte etter. Derfor var denne fortellingen en moral. I Rosemarie Kjøn sa, ikke bare kan mennesker feile, de kan lære, de kan få ny innsikt. Og det mest forbløffende er dette. I begynnelsen, da Gud skapte himmelen og jorden, hadde han ikke forutsett alt det menneskene fant på. Hadde han gjort det, hadde han ikke begynt med Adam og Eva, men med Noah. Og navnet til konen til Noa er forhåpentlig ukjent. Eller sagt på en annen måte. Gud må ha skapt menneskene for å vinne innsikt om seg selv og sitt skapeverk. Og det er en oppgave vi alle kan ta del i måten vi ordner våre liv på, i det vi åpner for andre, i det vi ydmykt lærer, slik Rose lærte oss.